Og velkommen til fest for boka Økonomisk tenkning – bidrag til mangfold i økonomifaget. Fint om folk kom litt til ro, så vi kan høre hverandre også. Mitt navn er Marie Storli. Jeg er leder i Rethinking Economics Norge, en organisasjon for økonomer, studenter og andre med interesse for økonomifaget. Og vi er her i dag, har lagd denne boka, holder dette arrangementet fordi at vi har medlemmer. Og hvis du ikke er medlem, så kan du gå på nettsida vår og finne ut av det, eller så kan du snakke med Ebba som står her bake, som også kan veilede deg i riktig retning. Men altså, boka Økonomisk tenkning er den første av sitt slag på norsk. Den er skrevet som en innføringsbok for alle som har lyst til å lære mer om det mangfoldet som finnes i økonomifaget. Her presenteres vår tids viktigste økonomiske skoler, der ny klassisk økonomi, altså mainstream, og det de fleste kjenner som økonomisk teori, er en av flere. Og aller først har jeg lyst til å takke alle som har bidratt til denne boka. Det er flere av kapittelforfatterne som er her i dag. Hvis du hører navnet ditt, så er det hyggelig hvis du kanskje strekker opp en liten arm, så de andre kan se hvem du er. Boka presenterer altså evolusjonær økonomi, et kapittel som er skrevet av Erik Reinert. Feministisk økonomi, dette kapitlet er skrevet av Julie Aslaksen, Margunn Bjørnholt og Charlotte Korn. Kapitlet om institusjonell økonomi er skrevet av Arild Vatten. Marxistisk økonomi, skrevet av Anders Ekland. Postkeynesiansk økonomi og ny monetær teori, skrevet av Anton Hellesøy og Torvald Grong-Mo. Der. Økologisk økonomi har Tone Smith skrevet et kapittel om. Østerrisk økonomi er presentert av Andreas Hardhaug Olsen. Kanskje ikke her. Og til sist så har Bent Arne Sæter skrevet et kapittel om mainstream økonomi, altså den nyklassiske kjernen av det mainstream eller dominerende økonomifaget. Så vil også takke redaktørene av boka. Det er da Tone Smith, som skal få si litt mer om arbeidet om boka straks, og Ebba Boye, som vinket litt her bak fra i sted, og Bent Arne Sæter, som jeg også nevnte. Gratulerer med bok. Kanskje en liten applaus der. Så er det sånn at alle bidragsyterne som jeg nå har nevnt er tilknyttet Rethinking Economics Norge. Boka er til salgs her bakerst ved barn, vil dere se den. Og del av inntekten, altså når du kjøper en bok, så gir du også en liten sum til Rethinking Economics. Så vi håper så mange som mulig vil kjøpe den her i dag. Og så skal vi gå i gang med første panel, der vi skal dykke litt inn i feministisk, økologisk og institusjonell økonomisk teori. Når vi har gjort det, så tar vi en liten pause, så man kan strekke på beina, kanskje fylle opp glasset sitt. Og så får vi et panel til, og her er det podcasten Alternativ økonomi, i regi av Kjerstin og Reidun Gjengedal, som skal gi oss et panel om evolusjonær økonomi og innovasjon, ved av Erik Reinert, Ellen Stensli og Taran Thune. Så vi håper at dere blir her helt til, til sist. Men da setter vi i gang denne samtalen, og der har jeg lyst til å invitere Tone til å fortelle litt om utgangspunktet for dette prosjektet, som jo har blitt en bok. Hvor startet det? Ja, hvor startet det? Det startet vel med det som var formålet med organisasjonen, Rethinking Economics, at vi ønsket å vise frem det teorimangfoldet som faktisk eksisterer innenfor økonomifaget, og også bidra til at studenter kunne få innsikt i disse teoriene, og kanskje og ha en bok som de kunne brukes som pensum for innføring i andre økonomiske teorier. Men så ønsket vi også skrive den på en såpass lettfattelig måte at folk som er samfunnsengasjerte eller interessert i økonomisk politikk og økonomi også kunne lese den. For et av formålene med organisasjonen er jo å få til mer demokratisk debatt rundt økonomisk politikk og økonomien.
Så det var bakgrunnen, og også litt det at vi ofte har blitt kritisert som organisasjon, blitt kritisert for at vi bare kritiserer det dominerende økonomifaget, som dessuten selv ofte mener at det finnes et stort mangfold der. Og så har vi fått spørsmål, hva disse alternative teoriene da, som dere påstår liksom, at finnes? Så nå hadde vi enda en anledning til å forsøke å ikke bruke så mye plass på kritikk. Det litt grann av det i innledningskapitlet. Men først og fremst til å vise frem alternativene. Ja, ja. Det var formålet. Og vi skulle, burde også nevne at vi har fått litt støtte fra Fritt Ord til, til prosjektet, nettopp fordi det er også et ansett som et demokratiseringsprosjekt. Men her er det jo flere på en måte, begreper som jeg tenker vi kan bruke litt tid på å etablere for den delen av publikum som kanskje ikke er så inne i disse, eller denne jargongen. Da. Så hvis du først kan si litt om pluralisme, som altså betyr mangfold, men hvorfor er det så viktig? Ja, så det er flere ting vi har sagt at vi ønsker at økonomifaget skal endre, eller som bør endres i økonomifaget, at det bør bli mer pluralistisk og mer kritisk og mer virkelighetsnært. Så det er flere dimensjoner her. Men akkurat den pluralisme er jeg ganske glad i å snakke om, fordi jeg selv først var utdannet samfunnsgeograf, så en annen type samfunnsviter enn økonom. Og der er det helt i alle andre samfunnsfag er det helt naturlig at man lærer ulike typer teorier som har eksistert historisk i faget, hvorfor de oppstod, hva den historiske konteksten var, hvilke problemer som eksisterte på den tiden. Og så det er på en måte sånn man lærer de andre samfunnsfag. Så på den måten så er det ikke noe mer mystisk enn det, at vi bare ønsker at økonomifag skal bli det samme som andre samfunnsfag. Så kan man diskutere litt mer i dybden hva liksom, med noen teorier er mer riktige eller korrekte og forklarer virkeligheten bedre enn andre. Og der er det ulike syn på pluralisme. Så noen vil si at det viktige er at vi har mange teorier på bordet som kan bryne seg mot hverandre, og sånn får vi vise frem de teoriene som virkelig holder vann. Mens andre mener at mange teorier har noe sant i seg. Ja, en litt mer konstruktivistisk, mindre realistisk vitenskapsteori, kanskje bakgrunn. Så det er forskjellige syn på det, men det enkleste er bare at vi ønsker at økonomifaget skal være som andre fag, og at økonomistudenter også skal få lære om andre teorier som finnes. Fordi det også er viktig for å forstå hvordan man kan tenke om visse samfunnsproblemer som eksisterer i dag. Så det er jo veldig mange studenter som er interessert i det nettopp fordi vi står overfor store samfunnsutfordringer som de føler at deres dagens økonomiske teori ikke kan forklare eller besvare eller gi gode forslag til løsninger på. Og da er det jo viktig å forstå at man kan se ting i ulike perspektiv, og bare det å lære det, selv om man da ikke liker halvparten av teoriene som presenteres, så er det å lære ulike perspektiver en måte å lære seg å tenke kritisk og lære seg å tenke nytt. Mm. Og så har vi jo snakket nå litt om mainstream økonomi, og så bruker vi ofte dette ordet heterodoks teori. Og det er altså en merkelapp på alle de teoriene som faller utenfor mainstream. Men kan du si litt om måte, det er det de har til felles, men de skiller seg også fra hverandre. Ja, jeg skal ikke gå veldig mye inn på det, men og vi har forsøkt å gi litt innblikk i det i innledningskapitlet. Men noen helt sånn sentrale ting er at alle som kaller seg heterodoxe økonomer, som da ikke, ja, som tilhører teoretiske retninger som ikke er det samme som den dominerende nyklassiske, de er for eksempel opptatt av det at økonomisk teori bør være virkelighetsnær og bør forklare fenomener som vi observerer rundt oss, at det er det som er utgangspunktet. Ikke starte med det teoretiske byggeverket. Det er helt sentralt og fellesnevne for alle teoriene her og alle heterodox-teorier. Og så er det en annen ting som er veldig viktig, og det er interessen for å forstå og forklare endringer i samfunnet.
endringer i økonomien, endringer i teknologisk utvikling, innovasjon og så videre, som man mener at den dominerende teorien håndterer veldig dårlig. Så en tredje ting som viktig at studieobjektet for heterodeks teori vanligvis det økonomiske systemet, eller økonomien, som det fenomenet man ønsker å forstå, mens mange mainstream-økonomer mener at det metoden, den metoden de bruker som definerer hva som økonomifaget. Og kanskje til slutt det at man enig at økonomiske systemer åpne systemer, og derfor så det mye usikkerhet forbundet med det vi diskuterer, og fremtiden usikker, som også en annen, som en viktig dimensjon som alle teoriene her har felles. Mm. Da har vi etablert på en måte byggesteinene her, og så kan vi gå litt inn i på en måte samtalen. Nå glemte jo jeg å introdusere Tone som en redaktør for boka. Tone dessuten økologisk økonom med doktorgrad i økologisk økonomi. Ja, du sa jo for så vidt det kanskje også mens du snakket, men det fint. At vi alle på lik linje her. Margunn Bjørnholt kommer nå også inn i samtalen. Margunn professor i sosiologi ved Universitetet i Bergen, og har skrevet kapittel om feministisk økonomi, og skrevet en del om feministisk økonomi tidligere. Og så har vi Arild Vatten, som professor ved Norges miljø- og biovitenskapelige universitet, og har her skrevet kapittelet om institusjonell teori, og har også nylig gitt ut en bok som heter Bærekraftig økonomi, som benytter institusjonell og økologisk økonomi. Det er en grei måte å si det på. Ja, veldig bra. Godt. Og da tenkte jeg vi kunne starte litt med feministisk økonomi. Nå skal vi på en måte prøve å sirkle litt og si hva de viktigste byggesteinene i disse tre skolene. Og så skal vi snakke litt om hva de kan gi oss av innsikt som relevant for hvordan vi organiserer økonomien vår. Og kanskje også for å løse de utfordringene som vi står oppi. Så da starter vi med feministisk teori, som en av de teoriene som vokser ut av en, kan man si, en feministisk kritikk av det etablerte økonomifaget. Og hva det på en måte som utgangspunktet for denne kritikken? Jeg må først si at det kapitlet, det har jeg skrevet sammen med Charlotte Koren, som sitter der, og Julie Aslaksen, som veldig lenge har vært på en måte de feministiske økonomene i Norge. Ja, altså jeg tenker feministisk økonomi jo både en egen på en måte delt felt innenfor økonomifaget, det en fagkritikk, og på en måte en egen måte å se på økonomien på. Jeg tenker at det viktigste utgangspunktet for feministisk økonomi jo en diskusjon om hva økonomien hva som innenfor og hva som utenfor, og økonomiens plass i forhold til samfunnet og verden. Og det har man sammen med økologisk økonomi, at økonomien ses på som et delsystem innenfor på en måte en helhet, hvor også naturen setter noen naturlige grenser. Så det tenker jeg det viktigste utgangspunktet for feministisk økonomi, og at det man ser som liksom den formelle økonomien som blir synlig i pengestrømmene på markedet, de bare toppen av isfjellet. Og det har Charlotte Koren skrevet en egen bok om, Kvinner i norsk økonomi, som viser hvordan en veldig stor del av økonomien skjer utenfor markedet i form av aktiviteter som skaper nyttige verdier og produkter som man trenger å ha glede av, som ikke blir synlige på markedet. Og det tenker jeg i feministisk økonomi, at mye av aktiviteten som bidrar til de verdiene som tilsammen skapes, de skjer utenfor markedet. Det var utgangspunktet, tenker jeg, for feministisk økonomi. Så har det vokst og på en måte gått i mange retninger, men det liksom det første utgangspunktet. Kjempeviktig. Mens mainstream økonomi da veldig opptatt av dette markedet og det som foregår der, og målet på mange måter da økt velstand eller noen ganger så avleder man det som økt produksjon, men i hvert fall økning i menneskelig velstand. Da.
Men hva er målet for feministisk økonomi, hvis man skal si det litt sånn enkelt? Jo, jeg tenker at det springer jo ut av da, hvis man ser på det er nytteverdien ved det som produseres som er viktig, så er ikke målet, det er ikke økonomisk velstand, det er velferd, velvære, gode liv for menneskene, det er det å produsere mennesker og samfunn. Det er det som er målet med økonomien. Ikke økonomien i seg selv, og den økonomiske, synlige verdiskapingen. Mm. Så det er det sosiale. Det er det å holde sivilisasjonen oppe. Mm. Mm. Og så vender vi blikket litt mot den institusjonelle skolen, som er jo en av de skolene med lange røtter, og som også oppstår som en slags reaksjon på utviklingen av en nyklassisk økonomi, og spesielt da denne menneskemodellen som etableres der, som man kanskje har hørt om som homo economicus, altså en aktør som bryr seg om seg selv, og til enhver tid jobber for å tilfredsstille eller maksimere sin nytte da, tilfredsstille mest mulig sine behov. Men hvordan er atferdsmodellen på en måte, hvordan skiller den seg i institusjonell teori fra denne homo economicus? Jeg kan bare begynne med å si at det er en norsk-amerikaner som kanskje noen av, eller kanskje alle kjenner til, Torstein Veblen, som på en måte er den første institusjonelle økonomen, og som på en måte reagerte på dette menneskebildet, som da utviklet seg, dette er slutten av 1800-tallet og tidlig 1900-tall, når nyklassisk teori, altså det som vi kaller økonomi, blir et fag, og får definerte på en måte antakelser, da, som for eksempel da egoisme og rasjonell adferd, som å maksimere egennytte. Og dette observerte han at stemte dårlig med det han så rundt seg. Jeg skal si litt om det, men jeg skal, før jeg gjør det, så kanskje dette ordet institusjon burde forklares, fordi vi har så mange ulike måter å bruke det ordet på. Noen bruker det ensbetydende med organisasjoner. I den tradisjonen som jeg står i alle fall, så ser vi på institusjoner, du kan si, som regler. Og det er liksom regler i en ganske vid forståelse. Det er på en måte det vi gjør som mennesker som lager systemer så vi kan samhandle, så vi kan interagere med hverandre. Normer, eiendomsregler, andre rettigheter, beslutningsregler, alt det her er altså institusjoner. Markedet kan du også si da er en institusjon som består av en rekke rettigheter og regler. Når det gjelder atferdsmodell, altså hvordan vi oppfatter at vi er som mennesker fra det perspektivet som institusjonell teori, økonomisk teori snakker om, så er det kanskje to ting jeg vil framheve. Det ene er at vi, preferansene våre, altså det vi er ute etter, det er i stor grad samfunnspåvirket. Mens økonomi i nyklassisk betydning ser på preferansene våre som innenfra gitt, altså teknisk blir det sagt at de er eksogene til modellen, men i praksis betyr det at de altså ikke blir sosialt påvirket, så vil en institusjonell økonom si at det som er helt dominerende for oss som art, er at vi lærer av hverandre, og vi lærer preferanser av hverandre. Og det ser vi jo bare ved å kikke på kulturer, ikke sant? Hvor forskjellig det er. Eller når vi på en måte adopterer barn fra andre verdenshjørner, de kommer til Norge, og de blir våre preferanser, ikke sant? Så det er det ene, at vi er ikke dette atomet som hele økonomisk teori baserer seg på som en slags fundament. Det andre er jo at vi også har ganske store kapasiteter, ikke kanskje til å maksimere, men vi kan operere langs mange forskjellige logikker. Så en ting er at vi er opptatt av å maksimere egennytte. Jeg tror i alle fall egennytte og egoisme er et viktig element. Det må vi ikke skyve under teppet. Men vi kan også være sosialt rasjonelle. Altså vi kan operere til fordel for gruppen, eller operere til fordel for andre, det vil si altruisme. Og der har vi en slags kapasitet som blir undervurdert når du bruker en økonomisk modell som må forklare alt sammen ut fra egen interesse. Og her taper vi mye i samfunnskraft, hvis vi hele tiden forstår at det er snevre egeninteresser som driver. Ja, i noen institusjonelle kontekster, foretak som må drive ut fra hva eierne krever, i markedet, ja. Men så kan du tenke på lokalsamfunn, familie. Du kan tenke på de situasjonene vi er i, hvor vi føler at vi må ta hensyn til andre, vel så mye som vi må ta hensyn til oss selv.
Ja, nu kommer du jo litt inn på det der for så vidt, men jeg tenkte å spørre videre hva slags konsekvenser for dette for den økonomiske analysen. Fordi at mye av det her jo på en måte sunn fornuft om hvordan mennesker... Ja, det sunn fornuft. Det bra du sier det. Ja, ja, men altså de fleste studentene mine når jeg foreleser dette, sier ja, men sånn det jo. Og så blir de sjokkert når jeg forteller at det ikke sånn økonomisk teori tenker om mennesket. Og det jo litt spennende og interessant å observere, men... La meg gjøre tre veldig korte, for jeg var lang i den første, skal jeg være kjapp nå. Hva er essensen i en økonomisk analyse? Jo, det å finne det som mest effektivt, ikke sant? Og det en slags kalkyle av nytter og kostnader med forskjellige ting vi gjør. På samme måte, om du tenker at i et marked så gjør vi det som betaler seg for oss, så kan du tenke en samfunnsøkonomisk analyse kan finne det som betaler seg for samfunnet. Men det, og da markedet referansen, ikke sant? Og vi finner prisene, og vi prøver å kalkulere ut hva som gir størst netto nytte. Men de prisene der, de jo avgjort av de preferansene vi har. Og som jeg sa i sted, preferansene, de i stor grad en refleks av samfunnet. I veldig stor grad nå en refleks av markedet selv. Slik at det betyr at vi har ikke noe fastpunkt lenger. Dette atomet som man på en måte skal legitimere samfunnsøkonomiske analysen i, det et flytende objekt som avhengig av institusjonen marked, hvordan du blir. Så du får et slags sirkelresonemang, da, ikke sant? Mm. Så influenserne som vi har rundt omkring, bare tenk på hvor stor makt de har i å påvirke etterspørselen. Men når det kommer i en samfunnsøkonomisk analyse, så det kun hva vi kjøper som avgjør. Det det første. Det andre spørsmålet hvorfor skal vi bruke oss som forbrukere når vi skal ta samfunnsmessige spørsmål? Jeg har snakket om egoisme, og jeg har snakket om samfunnsansvar. Vi har forbrukeren versus borgeren. Kanskje skulle samfunnsøkonomiske analyser eller samfunnsmessige analyser ta utgangspunkt i preferansene til borgeren og ikke til forbrukeren. Og det tredje punktet, det knytter seg jo til at jeg sa at preferansene våre viktige, men det også sånn at du må ha evnen til å kjøpe. Og rettigheten i et samfunn som veldig viktige sånne institusjonelle ting, da. Hvem eier og hvem eier ikke. Hvem kan skaffe seg stor og liten inntekt gitt disse reglene. Det betyr selvsagt noe for betalingsevnen. Og det får også da stor betydning. Dette økonomer klar over. Men de sier at dette et politisk spørsmål som vi ikke rører ved. Men problemet at når du deler opp problemene sånn i sekvens, og politikerne så i lomma på de økonomiske aktørene, som de dessverre det kanskje vi kommer tilbake til, så vil du jo også der få et slags sånn der sirkelproblematikk som økonomer ikke vil inn i, av hensyn til at de skal ikke være verdibaserte. Men dere skjønner med en gang at det mye verdibasert i å gjøre en effektivitetsanalyse. Sånn som det blir gjort. Det absolutt. Og mens dette her handler mer om menneskets natur, så skal vi nå inn i økologisk økonomi, som tar utgangspunkt altså i forholdet mellom økonomi og natur. Hvordan ser det ut for en økonomisk teori? Ja, økologisk økonomi jo opptatt av at økonomiens mest grunnleggende struktur og mekanisme det vi ofte sier biofysisk. Det kanskje egentlig et anglisisme. Ordet biofysisk betyr egentlig bare at det naturen som ligger under de økonomiske prosessene. Så biologi, kjemi, fysikk, biofysisk. Og man opptatt av at naturens uavhengige lover setter grenser for økonomien og økonomiens størrelse og hva vi kan gjøre innenfor økonomien. Og også at samfunnet og økonomien avhengig av naturen. Så mens naturen naturens lover gitt, så samfunnet og økonomien konstruert, sosialt konstruert. Og kan endres på, men vi kan ikke endre de ytre betingelsene for økonomien. Så det kanskje det, bare for å si det veldig kort, hva dette betyr, jo at det viktig å ta med seg hver gang vi diskuterer produksjon, at enhver produksjonsprosess består av ressurser og energi på innsatssiden, og på den andre siden kommer det produkt, og alltid et biprodukt, eller et avfallsprodukt. Så snakker man ofte i sirkulær økonomi om at det avfallsproduktet kan vi jo bare sirkulere inn på innsatssiden igjen, ikke sant? Og så kan vi lage et nytt produkt, så får vi på en måte ingen avfallsprodukter. Men det biproduktet vil jo også, når det brukes i en produksjonsprosess, generere et avfallsprodukt. For det
Litt sånn enkelt sagt så det sånn at energi og stoffer de kan ikke skapes, de kan bare omformes. Så det ikke sånn at noe oppstår eller forsvinner, det omformes, og det vil alltid være et restprodukt. Og det veldig viktig å ha dette i mente når vi diskuterer alle sånne ting som det grønne skiftet og fornybar energi og så videre. Og det utelater oss ofte, jeg tror vi skal komme litt tilbake til det senere, men det liksom kjernen her. Men hvis du skulle si da, hva på en måte den viktigste insekten vi kan ta ut av dette her, når vi snakker om bærekraftig omstilling og sånt som du nå enig på? For det som veldig viktig å forstå det fossile energiens enorme betydning for det velstandsnivået, i hvert fall store deler av den vestlige verden har. Og hvor umulig det hadde vært å produsere så mye som vi gjør uten den enorme mengden med fossil energi, så har den samtidig ført til klimaendringene, ikke sant? Og da det ikke sånn at vi bare kan legge om til fornybar energi, og så har vi og har like høy energiproduksjon, og så har vi løst det problemet. Fordi fornybar energi krever, avhengig av de lovene jeg nettopp snakket om, det kreves energi, og det kreves ressurser for å produsere energi. Og vi møter kanskje ikke begrensningene først i form av at vi ikke har nok mineraler til våre vindmøller og solcellepaneler, men at vi bygger ned mer og mer natur for hvert av disse prosjektene vi setter i gang. Og det liksom dilemmaene som vi må ta tak i, da, og ikke overse. Mm. Og en del av den, på en måte, den fysiske virkeligheten som lett kan forsvinne i den mainstream økonomiske analysen, som litt mer, eller ganske mye mer abstrakt, da. Og hvor alt konverteres til penger, så forsvinner det liksom. Ja, og man opererer med en del kvalitetsløse størrelser, kapital og naturkapital kan man jo snakke om, men det er liksom vanskelig i den rammen å se de tingene som du snakker om her, da. Og nå har jeg lyst til å la dere inngå i litt mer dynamisk samtale, der vi ser litt på hvordan kan vi bruke dette mangfoldet da, og perspektivet til å tenke nytt om hvordan vi organiserer, styrer og det som jo viktig for økonomer, måler økonomien vår. Og en grunnleggende kritikk fra feministisk økonomi, som du jo var inne på, jo bruken av bruttonasjonalprodukt som liksom, det store målet for alt, velstand og produksjon og så videre. Men hva slags andre alternativer det man har innenfor feministisk økonomi da, foreslått? Ja, så jeg tenker det vel et av bidragene fra feministisk økonomi som på en måte har blitt tatt opp og blir anvendt ganske bredt, det jo det å utvikle alternative måter å måle velferd på. Fordi det på en måte enighet om dette at bruttonasjonalprodukt ikke et godt mål, og man bør gå bort fra det og finne andre måter å måle på en måte om det går fremover. Så der tenker jeg at denne kritikken blitt tatt opp, den anvendes, det en rekke på en måte alt andre indikatorer for å måle fremgang som brukes i dag. Ja, hvis du skal nevne noe, det jo ikke sikkert alle har hørt om, for eksempel well-being economy, men... Nei, men det jo det, den typen indikatorer, sånn well-being indexes og... Ja. Som tar for seg å måle velstand på en måte som befatter seg med mer enn penger, da, fordi... Ja, og hvor man mer prøver å komme nærmere og måle på en måte hva blir konsekvensen for folk... det som skjer i økonomien. Og et av problemene med bruttonasjonalproduktet er at den kan jo måle ting som egentlig veldig dårlig. Telle opp på en måte pengeverdien av de, og så ser det ut som det bra. Et av de klassiske eksemplene fra feministisk økonomi og dette med morsmelkserstatning og Nestlé, at når kvinner slutter å amme og begynner å kjøpe pulver og gi barna sine det pulver i stedet, så ser det ut som økonomien vokser. Samtidig så vet vi at fra et helseperspektiv så dette katastrofalt i et land hvor du ikke har tilgang på rent vann, og folk kanskje ikke kan lese og skrive, og derfor ikke måler opp dette pulveret riktig, og barna får på en måte fortyndet melk og ikke vokser og dør av infeksjoner. Ja, veldig dårlig på alle måter. Så det et klassisk eksempel. Så det å heller på en måte se på spedbarnsdødeligheten, mødredødeligheten, sånne ting,
som på en måte hva skjer der inn, ute i virkeligheten. Mm. Kan være et bedre mål på om det går bra med det landet enn om BNP vokser. Absolutt. Mm. Og økologisk økonomi er jo enig i denne kritikken, eller deler kritikken av bruken av bruttonasjonalprodukter, men har kanskje en litt annen, et litt annet forhold til det. Ja, jeg tenker at det er litt annerledes, fordi til dels så mener jo økologiske økonomer at, eller har vist at veksten i BNP empirisk sett henger ofte sammen med veksten i energi- og ressursforbruk. Så på en måte er det jo også et mål, en slags proximal for miljøbelastning, så sånn sett så er ikke BNP helt irrelevant for noe som er negativt. Men samtidig så er det jo også sånn at jeg tror mange økologiske økonomer ikke bare mener at vi kan velge oss et annet mål, og så liksom vil dynamikken i økonomien nødvendigvis endre seg. Så vi kan ikke bare nødvendigvis se bort fra BNP, så det er relevant for hvordan den type økonomiske system vi har i dag. Hva vil skje med arbeidsplasser sånn, hvis den økonomien ikke vokser litt grann, i hvert fall? Eller hvis vi har nedgangstider, så går det dårlig med arbeidsplasser. Det er jo den klassiske ting man ser. Så det er ikke, sånn sett så er ikke økonomiens vekst irrelevant i det gitte systemet vi har, og derfor er det mange økologiske økonomer, siden vi ofte er kritisk til økonomisk vekst, fordi det henger sammen med miljøbelastning, så mener at vi trenger en annen type dynamikk, eller andre institusjoner da, som kan gi en annen dynamikk i økonomien. Så det er flere sider med dette med BNP, men også bare at man er opptatt av som mål for samfunnet av bærekraft og et godt liv, og det kan være et godt liv, med moderate midler. Man må ikke optimalisere velferden hele tiden. Mm. Fordi vi var jo litt inne på det innledningsvis, men i mainstream økonomi så er altså mer alltid bedre. Og så er det jo en kritikk fra økologisk økonomi her om at mer kanskje ikke alltid er bedre likevel, i hvert fall noen typer mer kan være dårlig. Men er det mulig å tenke seg et økonomifag eller en økonomisk analyse som skiller mellom da, på en måte disse ønskene ønske om mer, men også det som er absolutte behov. Og det har man jo for så vidt begrepet for i feministisk og økologisk økonomi. Ja? Ja, det var fordi jeg hang igjen i det forrige spørsmålet, for jeg tenkte der sitter hos Charlotte Koren, og hun har jo vist at dette med BNP, at på en måte så er jo de vekstratene som vi har observert på en måte i den vestlige verden over tid, det kan også være en form for målefeil. Altså, for Charlotte har vist at mye av dette som så ut som vekst i Norge og vestlige verden i etterkrigstiden, det skyldes en overgang fra husholdsøkonomi til markedsøkonomi, som tilsvarer den forrige store hamskiftet som vi så, hvor mye av den økonomien som før skjedde usynlig og til eget forbruk, ble flyttet over i den formelle økonomien og dermed ble synlig i pengestrømmer, og at en god del av det som man målte som vekst i BNP skyldtes denne overgangen, ikke sant, fra subsistensproduksjon til formell produksjon. Så det betyr, ikke sant, at ja, det er en viktig teoretisk kritikk. Ja. Vi kan ikke dessverre ta spørsmål eller innlegg fra salen, fordi at vi også har en stream. Men vi snakker gjerne mer om det etterpå. Beklager. Sa jeg det feil? Vi må ha en mikrofon. Ja, utviklingsland. Særlig også. Ja. Ja. Har du lyst til å si noe om det? Ja, jeg har lyst til å si noe om det. Ja. Og Ariel har sikkert også noe å si. Ja, Det som jo etter hvert det er mye fokus på, er hvordan vi kan skille mellom nytte, som er et sånt generelt begrep i mainstream økonomi, mens økologiske økonomer sier vi må kunne skille mellom hva som er behov, reelle eller basisbehov, og hva som ikke er så viktige behov, eller som er begjær eller bare lyster, ikke sant? Og også for eksempel, man kan jo bare se det i sånn offentlig ordskifte, hvordan man snakker for eksempel om verdens energibehov. Det er jo ikke nødvendigvis
grunnleggende energibehov vi snakker om når vi bruker det begrepet. Det bare brukes helt synonymt med etterspørsel etter energi. Så det er noe med å skille mellom disse tingene, men det kan man jo også, det går an i praksis og teoretisk også gjøre det. For eksempel kan man basere politikk på menneskerettigheter i større grad. Økonomiske, sosiale menneskerettigheter setter jo minstestandarder for en del grunnleggende behov, som man kan som samfunnet da kunne organisere seg annerledes rundt og forsyne, enn gjennom at man trenger å være avhengig av sin kjøpekraft for å få tilgang på mat, eller også vann etter hvert. Og det som er jo interessant, det er jo kanskje ikke så mye i Norge, men under covid i en del andre europeiske land, så har man jo laget sånne lister over hva som er, og det er lenge siden, man har skilt ut ulike økonomiske sektorer og sagt dette er essensielle økonomiske aktiviteter. Dette er ikke essensielle økonomiske aktiviteter. De skal ikke gå på, du får ikke lov til å gå på jobb, du kan bli hjemme. Det er ikke så viktig hva de gjør. Helsearbeidere særlig, de må gå på jobb og sånn jordbruk. Så det, vi vet jo egentlig at noen ting er viktigere enn andre for den grunnleggende funksjonen av økonomien og eller livene våre da. Ja, altså, det er jo mange nivåer i dette, ikke sant? Sånn at jeg synes det bare er spennende å sitte og høre, men for å legge til noen sånne institusjonelle poenger da, så er det klart at, og jeg tror jeg kan holde meg til miljø, fordi jeg tror det er et veldig, altså, natur- og klimakrisen er hos oss, og den er veldig stor, og vi ser at vi har systemer som ikke evner å takle dem. Vi bruker fryktelig lang tid på å ta beslutninger, og vi bruker også ofte, vi kommer ofte ikke fram til beslutninger som er gode, og da må man jo tenke på, er det noe feil med beslutningssystemene? Og jeg tror du kan si at jeg prøvde alltid i forrige innlegg, at de som sitter og fatter beslutninger, altså politikerne, de har skaffet seg veldig lite handlingsrom. De har spilt ifra seg veldig mye handlingsrom ved å tro på for eksempel frihandel, som innebærer at man har låst armene. Og det innebærer også at man på en måte setter seg, liksom, du blir på en måte fanget av de økonomiske strukturerne og prosessene, og man tør ikke ta grep fordi man er redd for å få arbeidsløshet og få sosial uro. Veldig kort, tre ting man kunne tenke seg å gjøre. Det ene er å begynne å jobbe med at man får engasjert befolkningen i beslutningsprosesser i større grad. Og i stedet for å si at du lager en nyttig kostnadsanalyse eller lager et ekspertutvalg, så kan man altså engasjere befolkningen i å gi råd. Det finnes metoder for dette. Det kalles på litt fint deliberative metoder, men det betyr egentlig at vi bare setter oss ned, lar oss bli informert om problemet, og så prøver vi å resonere oss fram til hva bør vi gjøre. Og det her er en sånn type mobilisering av befolkningen som jeg tror er helt nødvendig for å klare miljø- og klimakrisen. Det andre er jo at vi må begynne å se etter hvordan vi organiserer næringslivet. Hvilke interesser er det den tjener? Og Ellen Stensli sitter her, hun jobber med det i doktorgraden sin, som handler om du kan si, sosiale eller miljøorienterte bedrifter som opererer etter andre logikker. Det kommer noen etter hvert. Så faktisk synes det å tjene penger er ikke så viktig lenger. Det er andre ting som du skal gjøre. Og det betyr at du får inn en sånn type sosial rasjonalitet i bedriftslivet, som jeg tror er ganske nødvendig. Det er ikke lett, for der sitter det veldig mange som skal verne om kapitalen sin. Det er en kjempeutfordring, men det finnes andre institusjonelle løsninger. Til slutt, beslutninger på samfunnsnivå blir jo tatt av parlament, eller av Stortinget og av regjering. De er ofte veldig kortsiktige. Og det er, liksom, du kan tenke fireårssykluser, ikke sant? Men hvorfor ikke tenke alternativer? Ja, det er vi jo predikert et års tid eller to nå, at vi burde ha et hus til i Stortinget. Et bærekraftens hus, hvor folk kanskje velges over lengre tid, men de har et mandat om å fremme bærekraft. Og de har vetorett i visse sammenhenger mot det som fattes som beslutningen i det ordinære Stortinget. På den måten så bringer det fram både en offentlig debatt om bærekraft, og du bringer fram en relasjon mellom politikere som har mer kortsiktige og mer langsiktige hensyn å ta. Og det er sånne grep som jeg ser for meg som veldig sentrale for å komme ut av de typene kriser vi er i. Og det er kanskje ikke så rart at alle de forslagene jeg kom med var institusjonelle. Hadde du en kommentar til det? Nei. Da hadde vi egentlig hadde lyst til å fortsette denne samtalen inn i evigheten, men det kan vi ikke, og vi skal ta en liten pause. Så jeg har tenkt å gi dere muligheten til å bare gi en liten replikk til slutt. Og kanskje si litt om hva vil dere, hvis man skal gå herfra med
en liten innsikt fra det perspektivet som du presenterer her, hva skulle det vært? Ja, jeg tenker at det skulle vært at målet med meningen, med livet, med det hele, med økonomien, det er folk. Altså, og det tenker jeg er helt sentralt i feministisk økonomi. Og det så vi, ikke sant? Jeg tenker da koronakrisen traff, og plutselig så stenger hele samfunnet, man stenger ned hele økonomien, og sender alle finansmeglerne, de kan sitte hjemme på kontorene sine, for de er ikke så essensielle. Mens det er altså sykepleierne og renholderne. Ja, det er dem som holder det hele i gang. Så tenkte jeg, nå må jo alle tenkte, nå må jo folk se det. Altså, hva som er det virkelig viktige her, det er jo å redde liv og de folka som jobber nærmest det. Hvis den innsikten kunne feste seg og på en måte tas med videre, det ser ikke ut som den har gjort det. Men, men at hvis vi skal liksom komme oss videre, reorientere samfunnet i en bedre retning, så må man sette folk, omsorg, relasjoner, også naturen, i sentrum. Det må være det som er det som styrer beslutningene. Jeg tror jeg bare svarer litt bredere enn det du sa, for jeg har lyst som en sånn sluttappell til å bare oppfordre til å lese økonomisk historie og økonomisk idehistorie og kanskje vanlig historie også, og bare tenke liksom på hvor forskjellige økonomiske institusjoner har vært gjennom historien, som vi slutter å ta for gitt at ting må fortsette naturlig være akkurat som det er nå. For det, når vi skal diskutere løsninger på mange av de samfunnsspørsmålene vi står overfor, uansett hvilke vi synes er viktige, jeg er opptatt av den økologiske krisen, åpenbart, så trenger vi å liksom tørre å tenke nytt, og det er ikke så rart som vi tror. Det har vært gjort gjennom hele historien, så la oss tørre det. Men det kan være fint å lese historien for å få åpnet øynene på hvordan det har skjedd tydelig. Ja, jeg har jo spilt litt en sånn snever rolle ved å være så fokusert på institusjoner. Det var liksom jobben min i dag. Jeg tror det er kjempeviktig og lærdom for oss alle å se på tvers. Fordi det er ingen teori som kan dekke alt, ikke sant? Så vi er nødt til å ta med oss perspektiver. På noen områder så kan jeg si den teorien vil jeg bruke, på andre områder vil jeg bruke en annen teori. Men det betyr at i grunnlaget så er vi likevel sånn at vi er nødt til å ha noen ting som henger fast. Og det har vært en stor utfordring som en fagperson, ikke sant? Hvis jeg hopper mellom et menneskesyn, eller en måte å oppfatte oss som menneske på, som da i et tilfelle er bare egoister, og et annet tilfelle har andre kapasiteter, det holder ikke for meg. Det er juks. Så du må på en måte, noen grunnleggende ting må ligge der da i den lesningen, så får dere gjøre dere opp den oppfatningen selv om hva som vil være basalt for dere i det. Så det er liksom en ting i det her. Det andre som liksom handler om det, når du ser på en måte å tenke den frigjøringen som ligger i å ta tak i strukturer. Og det er jo en krevende sak, og den krever mobilisering. Jeg tror sosiale bevegelser er det eneste som kan drive fram endring når det kommer på samfunnsnivå. Det kan nok være at teknologisk endring drives fram på andre måter. Men når det gjelder endringer i hvordan vi forholder oss til hverandre, så er det et kjempemessig, samfunnsmessig prosess. Og vi har glemt det. Fordi vi har på en måte blitt så privatisert og så individualisert med det systemet vi har hatt. Så jeg er ikke nødvendigvis sikker på at vi klarer å løse dette. Jeg har sagt mange ganger, jeg håper jeg lever til 2050, for da alt skal være løst, er det ikke sånn? Og det er spennende. Vi kan tenke på det, ja, både å engasjere oss samfunnsmessig, og så være litt den der som lener seg tilbake og ser, hva skjer nå? Hvordan burde man nå bevege seg? Og kanskje gjøre litt mer ut av samfunns- eller borgeren i seg selv, for å ta tak og hjelpe til for denne prosessen som blir krevende, spennende, og kanskje det går. Og med det håper jeg dere har fått mer lyst til å kjøpe og lese boka, som altså er til salgs ved Barn. Og så synes jeg vi skal si takk til Arild, Tone og Mørgen. Gi dem en applaus.
Da vi klare med panel nummer to her oppe. Så det bare å finne seg en stol og sette seg på, ta med seg glasset sitt og gjøre seg klar. Ok, da vi også klare. Velkommen til panel nummer to i kveld. Vi har jo lyst til å gratulere Rethinking Economics med bok og takke for at vi fra podcasten Alternativ økonomi får lov til å være med på feiringen her i kveld. Jeg ble bedt fra organisasjonen selv om å spørre om en liten håndsopprekning akkurat nå i starten for å se hvor mange her det som medlemmer av Rethinking Economics. Går det an å ta en liten runde på det? Ja, hvor mye det da? En fjerdedel, en tredjedel kanskje? Takk, det godkjent? Da går vi i gang. Fordi nå i kveld så har vi jo som utgangspunkt at det viktig med et mangfold av teorier. Men en ting at det mangfoldet av teorier. En annen ting hvordan kan vi bruke disse teoriene når vi studerer den virkeligheten vi har rundt oss? Og i motsatt tilfelle, hvordan kan virkeligheten rundt oss lære oss mer om hvilke teorier vi trenger? Og ikke minst da, og også fordi at vi sier at vi en podcast som handler om økonomiske løsninger for en bedre verden. Hvordan kan alt dette her hjelpe oss til å styre oss i den retningen vi ser at vi behøver? Til den andre samtalen så har vi invitert et panel for å snakke om utviklingen av økonomien og hvilken rolle innovasjon har. Og om hvordan det viktig for å påvirke samfunnsutviklingen fremover. Vi har med oss tre gjester som skal ta fatt på dette fra hvert sitt ståsted. Første gjesten her Erik Reinert. Han som hele det forrige panelet en kapittelforfatter og har skrevet kapittelet om evolusjonær økonomi. Det skal han få presentere selv snart. I tillegg så har han i nesten 20 år vært professor i Technology Governments and Development Strategies ved Tallinn University of Technology. Han gjesteforsker ved Senter for vitenskapsteori ved Universitetet i Bergen og æresprofessor ved Institute for Innovation and Public Purpose ved University College of London. Han har også vært økonomirådgiver for flere ulike land og har skrevet globaliseringsboken «Hvordan rike land blir rike og hvorfor fattige land forblir fattige». Og på toppen så har han vært industrileder i 20 år. Ved siden av han så har vi Taran Thune. Hun professor i innovasjonsstudier ved Senter for teknologi, innovasjon og kultur ved Universitetet i Oslo. Hun forsker blant annet på hvilke betingelser innovasjon og teknologisk omstilling skjer under, og hvordan innovasjon kan bidra til den grønne omstillingen. Hun leder forskningssenteret IntraSit, som jobber med problemstillinger knyttet til omstilling i norske næringer og i norsk økonomi. Til sist har vi Ellen Stensli. Hun ble delvis presentert i stad også. Hun stipendiat ved Institutt for miljø- og utviklingsstudier ved Norges miljø- og biovitenskapelige universitet på Ås. Hun har vært gjesteforsker ved Center for the Understanding of Sustainable Prosperity i England. Og hun først og fremst opptatt av hvordan vi kan bygge en økonomi med mer bærekraftige økonomiske institusjoner, spesielt bedrifter, og jobber blant annet med institusjonell og økologisk økonomi, som vi nå har fått presentert allerede. Ved min side her har jeg Kjerstin Gjengedal, og mitt navn Reidun Gjengedal. Vi begynner med deg, Erik. Du har skrevet kapittelet om evolusjonær økonomi i boken vi har fått presentert i dag. Kan du begynne med å si litt om hva det for noe? Og hva vi får fra den evolusjonære økonomien som vi ikke får fra den klassiske økonomi? Kanskje vi skal, kanskje jeg får lov å begynne med å fortelle hvorfor jeg ble interessert i dette her. I økonomi. Det var ferien på siste år i gymnasiet, som dere kan gjette er veldig lenge siden. Så var jeg leder for noe som første gang da het Operasjon Dagsverk. Og da havnet jeg i Peru i siste ferien. Og det som slo en da som 18-åring var jo fattigdom. Ikke sant? Det var veldig mye fattigdom. Første dagen ble vi dratt opp på den største søppelhaugen i Lima. Ikke sant? Så vi fikk skikkelig introduksjon til fattigdommen. Men det som jeg synes var så rart var at alle de jeg observerte på jobb,
de var ikke mindre effektive enn de som gjorde den samme jobben i Norge. Altså de som jobbet med kofferten på flyplassen, eller kjørte bussen, eller klippet håret ditt, eller var kelnere, de var akkurat like, de var akkurat like effektive. Og så var det et spørsmål, hvorfor tjente disse, den bussjåføren i Norge, som ikke gjorde en bedre jobb enn han i Lima, hvorfor tjente han i Norge 15 ganger så mye? Og da tenkte jeg at det må jeg finne ut når jeg kommer hjem. Da må jeg slå opp i leksikon når jeg kommer hjem. For det står sikkert der. Og det gjorde det ikke. Og så gjorde jeg mye rart. Jeg endte opp med å studere i Sengal når jeg traff noen som hadde studert før krigen. Dette var veldig viktig, for de som hadde studert før krigen, de hadde med seg ting, de hadde med seg teorier som ble borte etter krigen. Og så begynte jeg å lese Schumpeter, og jeg havnet på Harvard, og da var jeg da så heldig at da jeg tok et kurs i økonomisk idehistorie, så var han som underviste dette, en australier som heter Arthur Smithies, han var Schumpeters beste venn. Så dette ble da ikke et kurs i økonomisk idehistorie, det ble et kurs i hva Schumpeter tenkte og hvorfor. Ikke sant? Og det var jo absolutt, jeg hørte ikke til programmet, men det var flaks, ikke sant? Og da fant jeg ut at Schumpeters første bok som ble oversatt til engelsk 102 år etter den kom på tysk, som handlet om økonomiens vesen og tapte henne. Og der sier han at, og det litt til debatten tidligere her i dag, at man må se på økonomifaget som en verktøykasse, og man må stille seg et spørsmål, ikke sant? Og så må man gå inn i teorien på et abstraksjonsnivå hvor du kan få et svar på det spørsmålet. Ikke sant? Og det jo problemet at det bare de abstrakte teoriene som overlevde. Ikke sant? Og det helt klart at David Ricardo Sandos teori, som var lavet for at engelskmennene skulle få monopol på industri, og resten av verden skulle lave råvarer. Ikke sant? Han har da en handelsteori hvor alle økonomiske aktiviteter er kvalitativt like. De består kun av arbeidstimer uten noen kvalifikasjoner. Og det er ikke engang kapital i den kapitalistens store handelsteori. Og da ser man jo egentlig at her er jo konklusjonen allerede bygget inn i forutsetningen i teorien. Så denne teorien er alt for abstrakt til å kunne brukes. Og når da denne teorien bekrefter at hvis et land er i steinalderen, og noe annet land går inn i bronsealderen, så skal de fortsette med sitt komparative fortrinn i steinalderen. Ikke sant? En teori som beviser det, synes jeg var litt håpløs. Og så begynte jeg å tenke at det må jo ha vært noen teorier før. Og så ble jeg interessert i økonomisk idehistorie og har jobbet med det da. Min kone er bibliotekar, og hun jobbet med en professor på Harvard som lavet en liste over de bestselgende økonomibøkene, altså alle økonomibøker alle økonomibøker som var solgt i flere enn 10 utgaver før 1850, og han hadde funnet 40. Nå har vi 30 år etterpå funnet 102. Ikke sant? Og det morsomme ved det er at det dukker opp bestsellere som overhovedet ikke står i Wikipedia engang. Altså bøker som solgte i 20 opplag på 8 språk, står ikke i Wikipedia. Ikke sant? Så det er så mye uoppdaget der, og det er ganske morsomt. Og da er det innovasjonen er viktig, for den ble da oppdaget. Og hvis vi skal skapelsesberetningen da, til innovasjon, det var at vi levde i et samfunn hvor en kar som er Roger Bacon ble arrestert i Oxford for suspicious innovations. Da er vi tilbake på 1200-tallet. Riktig. Ja. 1251. Og suspicious innovations, det var å bevege seg utenfor Bibelen og Aristoteles. Ikke sant? Og så kommer det en innflytelse fra Østkirken til en kar som heter Platon, begravet i Rimini, som kom til Firenze-kanten og sa at ja, men dere har jo lest Bibelen feil. Ikke sant? I Bibelen står det at
mennesket skapt i Guds bilde. Og da må vi prøve å imitere vår Herre. Ja, hva var det mest typiske med vår Herre? Jo, det var hans skapelse, det var hans innovasjon. Han innoverte i 6 dager, og så hvilte han, og så sa han, nå fortsetter dere å innovere. Det var faktisk sånn det ble tolket. Og hvis du ser på Leonardo da Vinci, som ikke bare malte Mona Lisa, men også lavet irrigasjonskanaler og lavet et helikopter, ornitokotter, og tanks, ikke sant? Dette synes alle var veldig gøy. Og så kommer liksom religionen inn igjen. Ja, altså, vår Herre har gitt oss beskjed om å befolke jorden, og da har han lavet noen sånne insentivsystemer for at vi skal befolke jorden. Ikke sant? Og det akkurat det samme når det gjelder innovasjon, fordi det så veldig gøy å innovere, så dette et signal til at det vi skal gjøre. Så det har en merkelig religiøs bakgrunn. Og så ble økonomifaget da etter hvert ødelagt av en tollfunksjonær som heter Adam Smith, det er jo ingen som har lest Adam Smith, men man tror man vet det kloke som står der. Og det kloke som står der for eksempel at du har en usynlig hånd, og det den gjør at mennesker har begrenset kapasitet til å spise og drikke. Så den usynlige hånd har gjort det sånn at den rike ikke kan spise så veldig mye mer enn den fattige. Altså, du ser disse metaforene, og sett fra i dag så er de litt tullete. Så derfor tilbake til innovasjon og tilbake til Schumpeter. Og du nevnte jo Schumpeter tidligere, dette kurset som du tok i Schumpeters tenkning. Og du skriver jo også om han i det kapitlet litt om evolusjonær økonomi. Hva er det han bidrar med det? Han snur skapelsesberetningen for kapitalismen på hodet. For det var lavet en teori med at man måtte ha kapital, og så satte man arbeidskraft til kapital, omtrent som man setter varmt vann til pulverkaffe. Ikke sant? Og så sier han, men det ikke sånn. Kapital i seg selv ikke noe verdt, men det bare verdt noe når det blir skapt noe å investere i. Og de av dere som kan bokføring kan kanskje følge med denne logikken, at hvis det eneste kapitalismen gjorde var å fornye seg selv, så ville avskrivninger, altså hvis man bygger et bygg, så får man lov å skrive det over 50 år. Så det ble avskrivningene finansiere the replacement of alt som eksisterte. Så det egentlig innovasjonene som skaper behovet for kapital. Innovasjonen er drivkraften. Ja, det er innovasjonen som er drivkraften, ellers vil ikke pengene være verdt noe. Og det setter jo hele skapelsesberetningen på hodet, men hvis man skjønner det hvis man kan regnskap litt, så skjønner man det med at avskrivningene vil dekke det. Så han var en veldig original tenker, men han var også da, som alle økonomer på den tiden var, også i Norge, han var også jurist. Ikke sant? Hvorfor er det viktig? Jo, for da er du opplært til å se saker fra flere sider. Ikke sant? Og det er viktig. Altså, Nietzsche som sier at objektivitet betyr å ha sett et problem fra flest mulig vinkler. Og det er det nyklassisk økonomi ikke gjør, ikke sant? De ser det fra en vinkel, og de bruker da et språk som også er begrensende. Altså, jeg har jobbet som professor. Jeg tror vi skal gå videre og få høre litt om innovasjonen i dag også. Tar han når vi... Absolutt. Må bare få inn... Du har vært inne på nå at innovasjonen er en blindflekk i den kapitalistiske, i den nyklassiske økonomien. Mens i evolusjonær økonomi så er innovasjonen en del av det som er nyskapingen i denne teorien. Men Taran, du jobber med innovasjon i energibransjen. Kan du si litt om hvilke økonomiske innfallsvinkler man bruker for å studere det? Ja, og jeg jobber ikke bare med energibransjen, jeg jobber med mange andre bransjer også, men kommer tilbake til poenget her, altså, så er vel kanskje noe av det hoved...
som vi trekker med oss inn i våre studier, jo nettopp det at fortiden betyr noe. Og det jo på en måte det evolusjonære perspektivet, og som på en måte Schumpeter også da peker på, da, at de valgene vi tar, altså det bygger på hverandre. Og det jo på en måte en fundamentalt da, i forhold til å forstå innovasjon, som ikke noe som, som oppstår som et helt sånn tilfeldig fordi at noen fikk en lys i det, men at på en måte vår evne til å skape nye ting, nye samfunn, ny teknologi og så videre, påvirket av det vi allerede har drevet på med. Og det på en måte, skal vi si, arven fra evolusjonær økonomisk teori inn i innovasjonsstudier da, som jeg jobber i, på en måte det samme grunnleggende tankegangen. Og som man også peker på at Schumpeter på en måte the founding father da, av denne delen av økonomifaget. Så det hovedpoenget. Når vi skal forstå innovasjon, så må vi se det i en relasjon mellom det nye og det gamle. Og særlig når jeg opptatt av på en måte omstilling og innovasjon som en del av en omstillingsprosess, så er det veldig lett at man tenker på at vi kan gjøre mange nye ting. Vi må skape nye bedrifter, vi må investere i ny teknologi, vi må gjøre på en måte. Og så da noe av poenget med innovasjonsstudier og mer sånn systemtilnærming da, som jeg jobber innenfor, jo nettopp det at de aktivitetene også samtidig betinget av en masse aktiviteter som vi allerede har investert veldig mye i da. Så det på en måte vårt fag, og som også evolusjonær økonomisk teori, kommer jo på en måte ut fra en sånn empirisk beskrivelse av hvordan noe i verden, og på en måte møte mellom de da ideelle teoriene, som man kanskje har lagt på empirien i etterkant. Da. Så det jo på en måte mine teorier, våre teorier, det henter jo da inn evolusjonær økonomisk teori, og så blander det inn en del annet, det blander inn teknologihistorie, som også nært beslektet med evolusjonær økonomisk teori, og andre tverrfaglige elementer som også peker mye mer på det sosiale. Altså det sosialets rolle i det som virker som det rent tekniske eller økonomiske beslutninger. Så det på en måte man tenker evolusjon som en kobling mellom samfunnsutviklingen og det sosiale, det teknologiske og det økonomiske. Da. Så det på en måte får en sånn samvirkning som kan være positiv, som kan lede til en positiv utvikling eller en negativ. Da. Så det når du nevner det sosiale, tenker du da på det sosiale, den sosiale konteksten rundt selve evolusjonen, eller også liksom opptaket, hvordan det vil treffe i samfunnet og de tingene, den videre sammenhengen? Ja, egentlig begge deler. Og det en av de tingene som vi har vært mest interessert i å studere, ikke så mye hvordan vi vokser fram nye ting. Det egentlig spørsmålet om hvorfor tar vi ikke i bruk de gode tingene som der. Så spørsmålet snus litt på hodet, framfor at folk som studerer entreprenørskap og nyskaping veldig opptatt av at hvordan kan vi på en måte skape insentiver som gjør at nye ting kommer fram. Så tenker vi at det fundamentale problemet med all teknologi at den stort sett ikke tas opp og spres, ikke sant? Og hvis vi skal forstå hvorfor vi har utrolig mye på en måte investeringer i ny altså fornybar teknologi eller på mange andre områder, men det kostnader både økonomiske og sosiale som hindrer i oss å ta i bruk nye ting da. Og det som oftest et sosialt utfordring mer enn at det et rent teknologisk et, selv om det selvfølgelig mange teknologiske utfordringer da. Så sånn spredningsproblematikk og det at nye ting ikke tas i bruk jo en veldig viktig del av det som handler om innovasjon. Og det høres kanskje rart ut, men det den paradoksen mellom det gamle og det nye da, som på en måte. Har du noen eksempler på hva de hindrene til å ta det i bruk? Det jo som vi var inne på i panelet, det kan jo være våre, skal vi si, altså våre tradisjoner og vaner som gjør at vi har vanskelighet for å ta inn bruk nye ting, men det handler også om en sånn større økonomiske perspektiver da. Det at man har allerede investert veldig mye i den teknologien som allerede ligger der, så tenk på da olje og gass, altså, så kan man ikke tenke på den enkelte teknologien, du tenker på de kjempestore systemet som knyttet til bruken av forskjellige typer energiteknologier da. Og det på en måte, det ikke bare å bygge ned. Selv om noe en konkurransedyktig ny teknologi, så har de ikke det systemene rundt seg. Så hindringer eller barrierer for å ta i bruk ny teknologi, for eksempel knyttet til grønn omstilling, handler veldig ofte om det bestående og de betingelsene det er. Da. Og det kan være hindringer på veldig mange planer, hvor også mye det materielle. Det kan være naturen som vi hørte om i sted, ikke sant? Så det sånne systemfeil, som vi kaller det, det på en måte det må håndteres fra et tverrfaglig perspektiv, og omstilling handler om at man må på en måte gripe an ikke bare markedssvikt eller lignende, man må på en måte skjønne hvorfor det samvirken mellom faktorer gjør at man ikke egentlig gjør nye ting da.
Vi kan komme litt tilbake til det etter hvert, fordi vi får jo stadig høre at det er innovasjonen som skal redde oss fremover. Men vi skal trekke inn Ellen også, som sitter der borte. For når man tenker på, eller hører om innovasjon og hvordan det skal redde oss, da, så er det jo som regel teknologi vi forstår med det, og fornybar energi og alle disse tingene. Men du ser på litt andre typer innovasjon, som du kanskje kan fortelle litt mer om? Ja, jeg er glad for at du begynte å åpne litt for det sosiale innovasjon, for det er jo nettopp den som er viktig. Jeg er jo en slags rømling fra økonomifaget, etter at jeg tok en bachelorgrad for snart 20 år siden, og ønsket å jobbe videre med samfunnsansvar, miljøledelse, den type ting, og det var jo ikke tilbud da. Så da ga jeg litt opp og jobbet blant annet i India med kvotemarkedet og fikk litt innsikt i klassiske, altså ny klassisk tankegang på løsning av miljøproblemer, med litt urovekkende innsikt. Og så kom jeg tilbake til økonomien gjennom Arild Vatn, da jeg tok en master i internasjonal miljøforvaltning. Og da var det institusjonell økonomi og økologisk økonomi som ble min inngangsport til å kunne se på det jeg alltid har ønsket å sett på, som er nemlig det å undersøke bedriften som en sentral institusjon i økonomien. For den er så grunnleggende for alt vi gjør. Hvordan vi produserer, hvordan vi jobber, hvordan vi forbruker ressurser, hvordan vi, altså, det er en så kjerneinstitusjon i økonomien. Og det min tanke var da, er at hvis vi endrer den, så endrer vi så utrolig mye. Så der må vi starte i forhold til miljø, tenkte jeg, og begynte etter hvert på en doktorgrad om det. Og da hadde jeg lyst til å se på grønne entreprenører som valgte å organisere seg litt annerledes ved å sette miljøet først. De var bedrifter, men de satt miljøet overalt, og det fant jeg ikke så mange av i Norge den gang. Jeg er litt på overtid, så det er noen par år siden, får vi si. Og da dro jeg rett og slett til England, fordi i England så har de noe som heter Social Enterprise, og det er nært beslektet med sosialt entreprenørskap, som kanskje en del har litt forhold til her, da. Og det er jo de her entreprenørene som ikke bare vil tjene penger, og nå er det jo ikke så enkelt at alle bedrifter er bare ute etter å tjene penger, alle entreprenører skal bli rik. Det er jo ikke sånn verden fungerer, og det er jo ikke sånn vi kjenner de fleste bedriftene rundt oss. Men det er jo sånn nyklassisk tenkning rundt hva en bedrift skal være er. Og det er det som er interessant med sosiale foretak, eller social enterprise, det er jo at de eksisterer på en måte i midten. De kalles hybride bedrifter, eller hybride organisasjoner. Så de har på en måte tatt fra humanitær sektor, eller tredje sektor, den der tankegangen om at vi er idealistisk, vi skal drive til samfunnets beste, som man også kjenner fra kooperativtradisjonen og samvirke og så videre, og tatt fra da den tradisjonelle bedriftsverdenen, det der vi skal fungere som en bedrift, vi skal operere i markedet, men vi skal maksimere på andre verdier, vi skal maksimere sosial, miljømessig nytteverdi, og så skal vi reinvestere det vi tjener av finansiell nytte inn i det. Og det er jo veldig spennende å snakke med de her entreprenørene. De er jo opplagt idealistisk drevet, men de møter jo veldig mange hindringer i det systemet som omfavner dem, eller som omringer dem. Fordi de er jo strukturert på en annen måte. De har jo helt andre logikker. De ønsker jo å gjøre noe bra, og så er det kjempevanskelig, for det tjener man ikke penger på. Så det jeg er opptatt av er jo, når var det vi fikk de her ideene om at bedrifter skal uten videre ha tilgang til gjennom markedet, som for øvrig er helt elendig på å prioritere og distribuere miljøressurser, som er å bli mer og mer knapp. Så nå er vi i en situasjon da, hvor vi allerede, det er vel 2 av 3 økosystemer som sliter. Utregningene på hvilke behov vi har for helt grunnleggende ressurser viser at de skal doble i løpet av få år.
to tredjedeler av verdenshavet er i en elendig situasjon. Så den endringen som er nødvendig i den ressursbruken vi har akkurat nå, og så skal vi samtidig løfte store deler av verden ut av den elendigheten de sitter. Den krever en så enorm endring at jeg tror de fleste ikke engang orker å ta det innover seg. Og da er bedriften nettopp en kjerneinstitusjon i det. Da er det næringslivet som virkelig må endre. De kan ikke bare fortsette å produsere en masse tull og dritt som går rett i søppel etterpå, rett og slett. Og da er vi også på litt det der med økologisk økonomi, som Tone var litt inne i. Vi har noen sånn grunnleggende termodynamiske lover å forholde oss til også. Så ja, vi skal lene oss på sirkulære økonomi og løsninger, men det er ikke sånn at vi kan resirkulere oss ut av alle problemer og fortsette sånn som vi gjør. Og så er det jo ikke dermed sagt at man skal ikke ha lov til å redde verden og bli rik samtidig og så videre. Men jeg tror vi må snakke litt mer om hvordan vi produserer og forbruker, og hvordan bedrifter eksisterer i vår økonomi. Du sa jo tidligere at du møtte den nyklassiske økonomien og ble frustrert over den, men bedrifter er jo også sentralt der. Men hva type teori er det du føler du mangler for å kunne beskrive disse her bedriftene som du ser på en god måte? Altså, jeg begynte jo å lete etter litteratur da jeg begynte på min doktorgrad, og det jeg fant var at det meste av litteratur på grønne løsninger eksisterte i periferien av veldig, veldig mange forskjellige fagfelt. Det var sustainability entrepreneurship, eco-entrepreneurship eller ecopreneurship som kom tidlig på 90-tallet. Det var det her med cleaner production og mer sånn ingeniørtilnærminger. Det var litt sånn ressursøkonomisk, men det var veldig sånn perifere områder, og det var veldig vanskelig å jobbe så tverrfaglig, fordi alle kom inn i det her med veldig forskjellige grunnleggende forutsetninger. Og jeg så jo det at det var jo fortsatt mange som skrev om grønne entreprenører, men fra et nyklassisk syn på hva en entreprenør skulle være. Han skulle jo være profittmaksimerende, han skulle finne altså det her med at miljøproblemene og eksternaliteter var jo market failures, altså det var ting som markedet skulle dekke opp om, versus de som så på entreprenøren som mer som Schumpeter, og at det var en slags kreativ destruksjon, og at vi her skal vi være entreprenører og innovere for å skape noe helt nytt. Så er det sånn med en bedrift at det viktigste er å ikke tape penger. Ikke sant? Ja. Så lenge man er på et stadium man ikke taper penger, så har man råd til å være idealistisk. Men det er liksom det er grunnsålen. Så jeg tror det er mange som kan ha det sånn at bare man kommer over terskelen at ikke eksistensen er truet, så har man jo mye større mulighet for å maksimalisere noe helt annet. Og det passer jo ikke i ny klassisk teori. Taran, hadde du noe å legge til der? Nei, det var litt i forlengelse av poenget med dette med... Jeg på en måte er kanskje litt mer sånn kritisk til... Jeg tenker at det er veldig vanskelig å få til substansielle endringer. Og jeg tenker at sånne selskaper som du beskriver er utrolig viktige, som kanskje en sånn type i en normativ funksjon. Altså de på en måte signaliserer noen verdier. Da. Men jeg tror også det er ganske mye som tilsier at på en måte den type selskaper kanskje har en mindre betydning for en mer substansiell omstilling da, mot det grønne. Og jeg tenker også, for å hekte litt på det du sa, da, altså at vi ser jo også at det er, hvis du ser empirisk på det, så ser du at sånne initiativer, for eksempel grønne aktiviteter i etablerte bedrifter, har en tendens til nettopp å utnytte det hvis det er tilgjengelige offentlige ressurser, eller at det er på en måte et labert marked, så har de en tendens til å investere i den type aktiviteter, mens de forlater det igjen i på en måte tider hvor det sitt kjernemarked er. Så det er jo noe med det å på en måte sette sin lid også til etablerte økonomiske, er jo også... Ja, jeg er ikke helt sikker på at de er de som kommer til å ta oss, liksom. De er toget som går inn i den grønne fremtiden, altså. Hvis vi har den grønne fremtiden som utgangspunkt, så kommer vi på en måte ikke bort fra å tenke at innovasjoner må tjene en hensikt. Mens en av innsiktene fra den evolusjonære økonomien var at ja, innovasjoner driver økonomien, men det er ikke noen sånn overordnet plan med det. Du sammenligner det litt i kapitlet ditt med mutasjoner i biologien. De skjer hele tiden, men de styres ikke. Det er ikke noen sluttpunkt på en måte. Stemmer det? Det stemmer, og det er veldig...
hele veldig usikkert. Altså, da de første mikrochipsene kom, så lurte de på, hva skal vi bruke dette her til da? Høreapparater. Ikke sant? Her trenger vi bittesmå ting. Dette en ideell teknologi for høreapparater. Ikke sant? Og så kanskje man da bomber til å begynne med, og det viser seg at det kan brukes noe helt annet. Så, så det enorm usikkerhet, og den enorme usikkerheten er noe vi må ta inn over oss. Jeg bruker å sammenligne med sånn 1880-tallet, hvor hestemøkk og hestekadavere var et helseproblem i New York og London. Ikke sant? Og hva skulle vi finne på da? Skulle vi flytte tilbake på landet for å unngå dette her, eller skulle vi finne opp bilen? Ikke sant? Og da var det faktisk tre alternativer, og det var etter mitt syn helt umulig å se hvilket som var best. Altså det var en dampbil, ikke sant? For da var jo, damp var jo det som drev alt. Men så var det altså en elektrisk bil. Altså i 1881 så begynte den første elektriske trikken å gå i rute i Berlin. 1881, så tenker man, hvis vi kan kjøre en trikk, så kan vi jo bruke det til bil også. Ikke sant? Og så viser det seg da, så kommer denne helt outsideren, herr Benz, med bensinmotoren, og tar helt over. Helt outsider som kommer inn, og ingen ville satse på ham, men så det han som overtar, inntil han forurenser for mye, og da har vi også flere alternativer. Ikke sant? Når det gjelder energi, så har vi flere alternativer, akkurat som vi hadde med bil. Og det, som vi snakket om, faktisk kan elektriciteten som var ikke funket den gangen, funke nå. Men jeg tror vi må være veldig oppmerksom på den usikkerheten, og derfor må man satse på flere hester også. Altså, vi vet ikke vi vet ikke hva som skjer med teknologien når den blir oppskalert. Andy Grove var han som var leder for Intel, og han skrev en bok som het Only the Paranoid Survive. Og det var en ganske artig titel, men han gjør et poeng av dette her, at når du har en vindmølle, før du får den opp helt i skala, eller hva som helst, så aner du ikke hva som skjer når du skalerer opp ting. Så vi må være oppmerksom på denne usikkerheten, og ikke dømme ting nord og ned for tidlig. Da jeg så de første vindmøllene som fullstendig ødela en dal i Kalifornien for 20 år siden, tenkte jeg, dette her er forferdelig teknologi, ikke sant? Og så kanskje den kommer tilbake i ny form. Så det det med å ikke dømme for tidlig, tror jeg veldig viktig. Fordi alt så usikkert. Men samtidig så jo dette her med retning på innovasjonen, det jo en ganske stor debatt for tiden. Mange har kanskje hørt om Mariana Mazzucato, som en engelsk økonom som har introdusert dette her med store samfunnsoppdrag, at man skal sette alt inn på å løse det, uten at man nødvendigvis velger på hva måte det skal løses, men man setter oppdraget ut dit, og så får de som har de beste innovasjonene som kan svare på det, vinne på en måte. Mens andre mener at det blir å på en måte styre for mye da, at man risikerer å satse på feil hest. Taran, hvor står du i det spekteret? Ja, der refererer du jo til på en måte det som den store debatten da, på en måte mer sånn næringspolitikken i Norge også, ikke sant? Altså, man har det som du refererer til, altså, det så store risikomomenter, så det veldig vanskelig å tenke seg hvem det som egentlig skal velge ut. Og da har jo den store problemen da, at hvis økonomien skal ta vare på seg selv her, så blir det som oftest mer inkrementelle endringer, og da det jo det spørsmålet om hvem som skal velge. Og det jo da vanskelig for en del som jobber med økonomisk politikk, ikke sant? Næringspolitikk jo nettopp det at man tenker at det på en måte, det ikke statens rolle å pick the winners, ikke sant? Man redd for å kjøre seg inn i teknologiske løp som gjør at man på en måte investere for mye ting som ikke lønnsomme. Men samtidig da, som Mariana Mazzucato, men veldig mange andre også innenfor innovasjonsstudier, tenker jo at liksom, ja, økonomien selv god til å skape variasjon, du har mye insentiver for å få til innovasjon, men så det den neste punkt i evolusjonen da, altså at noen må velge, altså det må være en seleksjon, og så må det være noen som på en måte retention av det tredje der. Og der det jo på en måte da at den politikeren på en måte må ta et valg og sette retning, og det vel Mariana Mazzucatos poeng, og veldig mange andres poeng, at du på en måte i næringspolitikken så må man på en måte litt tilbake til en mer sånn tydeligere
industripolitikk da, hvor man på en måte går opp veien og sier at kanskje ikke man velger hvilke prosjekter og hvilke virkemidler, men du har en definerte målsetninger da, så tenker man at, at det må. Så man, mange innenfor den, denne tradisjonen vil jo ha på en måte sterkere styring, eller i hvert fall en tydeligere styring. Da. Jeg jobber med, jeg jobber med Marianne Mazzucato, og hun har hun har gravd opp igjen noe som noen tyske økonomer snakket om sånn før Første verdenskrig, at, at det er forferdelig sørgelig hvor mange innovasjoner som et resultat av krig. Altså, hermetikken ble oppfunnet fordi franske regjeringen hadde en konkurranse om å lave mat som holdt seg lenge for troppene i Napoleonskrigen, og så fant noen opp hermetikken. Kulepennen ble funnet opp av de amerikanske flyvåpene, for fyllepenner opp i sånne jagerfly var noe forferdelig søl, og så finner de opp og så finner de opp kulepennen. Og Marianne Mazzucato er litt inne på det, at ved å sette seg store mål, heldig forhåpentligvis ikke å møte livet av mennesker, men å sende en mann til månen som liksom er hennes det hun sammenligner med, så får du alle disse totalt utilsiktede innovasjonene som kommer, altså alt det som kommer av romprogrammet. Og jeg synes det er en idé. Altså, man kaster penger etter et problem, og så dukker det opp helt nye muligheter. Og da, tilbake til Leonardo da Vinci, som lavet tanks, ikke sant? Hvordan dette innenfor sosial entreprenørskap, da, Ellen? Er det målrettet innovasjon der som gjelder, eller? Veldig. Det er i det man ser i England er at social enterprise sektoren utkonkurrerer SME sektoren, altså small medium enterprise sektoren, på både innovasjonsrate og omsetningsøkning og vekst. Så det man ser, og det ser man også i andre deler av verden, er at en ny, spesielt ung generasjon av entreprenører kommer inn med et helt annet tankesett rundt hva en bedrift skal være og hva en bedrift skal løse i et samfunn, og bygger i mye større grad inn denne type sosiale og miljømessige hensyn som jeg snakket litt om i selve grunnmodellen. Og så er det i kommersiell i varierende grad. Men det veldig mange av de har til felles er at de nettopp bruker helt ny teknologi og er veldig innovativ, og er også opptatt av det her med spredning av allerede eksisterende løsninger, for vi vet jo veldig, veldig stor grad, vi har masse løsninger til hvordan vi skal løse miljøkriser, men det skjer jo ingenting. Og jeg tror du var så vidt inn på næringspolitikken, og jeg tenker den er jo fortsatt veldig preget av teknologioptimisme, og den der nyklassiske ideen om at vi har naturkapital som kan erstattes av sosial og annen kapital. Men vi har på en måte nådd et grensepunkt der, da, tenker jeg, for hvor langt vi har kunnet gjort en substitusjon. Så det, den teknologiske innovasjonen som skjer nå, den må ha også noen form for føring. Og da tenker jeg i form av hvordan den tilnærmer seg økologiske problemer, altså natur. Og det jeg ser på en måte som den største hindringen for både spredning av gode løsninger og teknologi, er et massivt kunnskapsgap. Og det går både hos politikere, næringslivsledere, økonomer og ingeniører, de som designer produkter og så videre, de vet i liten grad hvordan de faktisk skal gjøre det de gjør på en mest mulig miljøvennlig måte. Og litt som Arild Vatn var inne på, det der med bærekraftshuset, jeg tenker at alle nye løsninger som vi kommer med nå, må ha bærekraft helt integrert. Altså, det må ligge til grunn for alt som skjer. Fordi vi kan ikke fortsette å være så hodløs. Det er litt som at det økonomiske grunnlaget har måttet vært der i alt så lenge, som også det økologiske være der. Og det som ligger bakom her er jo at vi har ganske dårlig tid, faktisk. Ja. Arild Vatn nevnte tidligere at hvis vi bare klarer oss frem til 2050, så er alt løst da. Det er liksom perspektivet. Men her i vår del av verden, så snakker vi vel faktisk om 2030, for det skal også være sånn differensiering her. Utviklingsland må ha bedre tid på seg enn vi teoretisk trenger. Hvis vi går litt tilbake til dine studier av
spredning av teknologi og omstilling I energibransjen, for eksempel. Har du noen eksempler på hvordan kan vi bruke det vi vet om hvordan innovasjon foregår til å forsere denne utviklingen og få det til å gå kjappere? Ja, jeg kunne ønske jeg hadde masse gode eksempler. men I hvert fall, altså, det jo på en måte noe av det som utfordringer akkurat nå. Da. For I utgangspunktet så vet vi at teknologisk utvikling noe som tar veldig lang tid. Og det særlig det både utvikling, men også det spredning av nye løsninger. Og en utfordring akkurat nå at den tiden har vi jo ikke. Så der, vi må på en måte ta en prosess som vi vet sen og inkrementell, og på en måte prøve å speede det opp. Da. Og det jo vanskelig, og det krever jo på en måte andre typer virkemidler. Da. Og da det på en måte noe av poenget kanskje å lete til en sånn type tipping points, altså hvor det man kan gå inn og på en måte gjøre noe som får en konkret betydning. Og da det nok det at man må tenke på veldig mange plan hele tiden. Man må jobbe med de som har lyst til å ta noe I bruk og eksperimentere med det, og generelt sett kanskje mer en sånn eksperimentell holdning til at man kan ta ting I bruk, og så lage både i mindre samfunn I byer hvor det på en måte aktører som har lyst til å ta I bruk nye ting. Mm. Så det på en måte, jeg tror man kan vente på liksom, altså at staten skal ta og sette liksom, agendaen, og så skal dette på en måte spre seg ned. Jeg tenker at man må mobilisere. Og vi ser særlig mye i enkeltbransjer, enkeltbedrifter, men også særlig I byer eller bymiljøer, en stor vilje til å på en måte ta I bruk nye ting. Da. Så man må på en måte jobbe med... Hvem det da, når du snakker om bymiljøer? Altså, det hva liksom, økosystemer snakker vi om da? Nei, det kan jo være I enkelte forhold til at man skal løse et eller annet konkret behov I forhold til om det transport eller om det kan være mange typer ting da. Altså at du har miljøbo villig til å prøve ut nye løsninger og leve livene sine eller konsumere på en ny måte og så videre da. Når det gjelder store, tunge teknologier I store bransjer og sånt, så opererer du kanskje ikke helt på den samme måten. Så det man som oftest må gjøre da, at man må gjøre det mye dyrere å forurense og gjøre det mye, mye dyrere å bruke teknologi som vi egentlig ikke vil ha der. Mm. Så det jo på en måte noe med det forstå at ting egentlig ikke har lyst til å endre seg, og så må du på en måte prøve å gjøre det mest mulig da, innenfor det mulighetsrommet. Og ha det som utgangspunkt, at bedrifter stort sett mest interessert I å gjøre det de allerede gjør. Og mennesker også ofte, at det vanskelig å endre seg da. Mm. Ja, Erik? Ja, jeg tenker på at jeg jobbet med en ingeniør oppe I Trondheim som for 15 år siden, som var veldig opptatt av hvis man boret seg 100 meter ned I bakken, så kunne man, hadde man et slags perpetuum mobile, som så lenge planeten var varm, så kunne man tappe energi. Og han jobbet med det på SINTEF, og SINTEF sa en dag at dessverre har ikke du noen jobb neste år, for dette noe vår hovedinteresseorganisasjon, altså oljebransjen, ikke interessert I. Så dette en løsning som relativt enkel, men ja, altså, problemet på en måte at du får ingen kjempeselskaper til å satse på dette her, for det alt for billig å drille et hørn 100 meter I jorden. Det ingen som tjener masse penger på det. Så faktisk kan det hende at dette blir neglisjert, fordi det ikke lønnsomt for noen store bedrifter som klarer å kjøpe som klarer å kjøpe ekspertise og lobbyer og det hele. Men her tror jeg det ligger veldig mye i ting som ikke flytter seg. Ikke sant? Altså, jeg satt med I Sudan her for 2 år siden. Ja. Fordi vi nærmer oss slutten her. Jeg vil bare gi ordet til Taran, som hadde noe å skytte inn der. Nei, det var på en måte det... Jeg veldig enig med deg, ikke sant? Hvilke bransjer og hvilke selskaper mest sannsynlig. Og jeg tenker jo at det vi har sett mye på da... Altså, det store, viktige næringer som er knyttet til mer sånn generisk teknologi. Så jeg har studert mye I oljebransjen, og så ser du de som på en måte kanskje har mye innovasjonskraften, da det som vi kaller for leverandørindustrien, som har veldig mange forskjellige ting da. Så hvis man kan gjøre de bransjene som I utgangspunktet har relativt generisk teknologi og kunnskap mer interessert I å få flytte fra for eksempel fra olje og gass til noe annet så tenker jeg at det på en måte mer farbart enn å på en måte jobbe nødvendigvis med kan vi si sluttbrukerne I oljesektoren I denne sammenheng da. Så jeg tror jo at det veldig mye stort potensial også I insentivere den kunnskapen, den teknologien som på en måte flyttbar I utgangspunktet og så innse på en måte altså, det som veldig vanskelig å flytte kanskje ikke heller det viktigste å bruke tiden på. Mm. Ellen, du har også et innspill her. Ja, jeg tenker litt. Altså, hva har jo teknologi muliggjort for bedrifter? Jo, det har for eksempel muliggjort at
Amazon og for eksempel Zalando. Gikk så vidt inn på et Zalando-salg, for de skal visst nok ha bærekraftige ting. Det var 136 000 produkter som var på salg. Hvor begynner man? Og der ser jeg også at bærekraftsmerkingen kan være at de har brukt litt mindre vann. That's it. Så det teknologi har muliggjort er jo at nye aktører som Wish og i Kina spyr ut tusenvis av plagg hver eneste dag. Og global forflytning av en masse produkter. Så vi kan ikke se i teknologien isolert. Vi må se på hva som legger reguleringen inn i bruk av teknologien. Og da er vi tilbake på hvilke rammevilkår har bedrifter for å operere. Det vi som bestemmer, det jus i stor grad. Og det man blant annet har gjort i England, det selskapsformen som jeg ser på, det en ny juridisk selskapsform som heter Community Interest Companies. Og der ligger det rammer, de skal tjene samfunnsinteresse, og de har ikke lov til å ta ut utbytte, for eksempel. Tilsvarende så har man en amerikansk modell som heter Benefit Corporation, som skal ha en net material positive impact. Altså de skal være netto til nytte for samfunnet. Men de er i mye større grad profittmaksimerende. De er aksjeselskap. Begge de her er aksjeselskap og opererer som bedrifter på samme vilkår. De har ikke noe skattefritak eller noe som helst sånt. Og til og med han, Paul Krugman i Unilever, ville at de skulle bli en benefit corporation, eller ha sånn B-Corp-sertifisering. Så det skjer veldig mye også blant de store. Men det går for sakte, og vi har fortsatt de her underliggende mekanismene ved at vi må produsere mest mulig, billigst mulig, og forbruke mest mulig, billigst mulig. Så det da, jeg tenker at... Ja, teknologi er kjempeviktig, men hvordan vi bruker den er enda viktigere, og hvilke rammevilkår vi har for den teknologien. Og så vil jeg også bare gi noen eksempler, fordi det er jo veldig mange entreprenører, sosiale entreprenører i for eksempel Tyskland, som jobber med fornybar energi, solenergi, vind og så videre. Og der skjer det en slags stille revolusjon på lokalbasert, not for profit. Og vi har jo også fått vårt første not-for-profit strømselskap i Norge mot kraft, som en slags protest mot de her store profittmaksimerende aktørene. Så jeg tenker det her er litt sånn, den interessen jeg ser for det her fenomenet, det er veldig mye de som er minus meg i alder. Og jeg merker meg at i det publikummet her i dag, det er mange som er en del eldre enn meg, og så mange en del yngre enn meg. Og jeg lurer litt på hvor de er som er cirka like gamle som jeg ser noen. Men de som sitter med veldig mye makt i både næringsliv og politikk, de er på en måte, jeg tenker litt, det her er det de som har tenkt på det her i veldig mange år, har vært opptatt av det mange, mange år. Og så er det den yngre generasjonen som skal ta over. Og der er interessen for nedvekst, degrowth, postgrowth, nye løsninger har eksplodert. Og jeg bare gleder meg skikkelig til å se når de kommer til makten, og håper det er før 2030 da. Vi får se det. Kanskje litt optimistisk. Bra, og det er en veldig bra avslutning. Vi skal ha noe å gi oss. Jeg har lyst til å gi dere mulighet til å svare med en setning på om tenker dere at innovasjon og evolusjonær økonomi er det rette verktøyet for å svare på alle krisene vi har i dag? Alle. Ja, hvis jeg skal begynne igjen, så er jeg fremdeles der jeg var da jeg var 18 i Peru. Hvorfor er det så mange barn som dør underernært? Ikke sant? Jeg tror ikke på Bill Gates løser det med alle vaksinene sine. Jeg tror vi gjør det som vi må bygge industri, men det kan da være en ren industri. Så vi må rett og slett slutte å tolerere at så mange millioner mennesker, så mange hundre millioner mennesker dør av sult. Og der har vi altså nyklassisk økonomi som forlanger frihandel. Og det vi jo ser er at de landene som prøver å være demokratiske, sånn som Ukraina og Georgia, de mister industrien, og blir, det er ingen som snakker om hvor mye fattigere Ukraina er blitt, mens Hviterussland, med et aldeles ufyselig regime, har gått forbi Ukraina og Georgia i lønninger, fordi de ikke behøver å høre på Verdensbanken. Ikke sant?
Så mitt fromme ønske er at vi nedlegger Verdensbanken og pengefondet, og så begynner vi å gjøre det vi gjorde med Marshallhjelpen etter annen verdenskrig. At vi bygger opp industri. Ikke sant? Vi hadde en praktisk teori som virket, og da vi hadde bygget opp industrien i Vesten, så hoppet vi over på en teori hvor industri ikke betyr noe. Så jeg mener den nyklassiske teorien har, jeg skal ikke være for dramatisk, men den tar liv, altså. Og det mislikte jeg i 1968, og jeg misliker det fremdeles. Svaret må jo åpenbart være nei, men jeg tenker jo også at like det du sier, at man trenger teori som skal på en måte fungere der ute, og det store samfunnsutfordringer, og jeg tenker jo at man trenger tverrfaglige tilnærminger, og så tenker jeg også at økonomer kanskje kan slutte å bare diskutere en ny klassisk økonomi, og tenke at på en måte vi må i fellesskap, samfunnsvitere, naturvitere, teknologer, på en måte løse problemer da. Så nei. Kjempefint. Hva med deg, Ellen? Jeg får mer enn en setning, sånn. Rettferdighet. Neida. Jeg tenker at det jeg er mest opptatt av, det er at økonomene tar innover seg det som skjer i andre fag. Fordi det skjer så mye spennende på materiell metabolisme. Altså, ikke bare vårt personlige stoffskifte, men samfunnets stoffskifte i forhold til naturressurser og energi. Og at de begynner å ta innover seg og integrere det her med dynamikken i økologien inn i økonomien. Og det er jo i det tverrfaglige at det spennende skjer. Og det der det er potensialet fremover, og økonomene kan ikke lenger sitte med modellene sine og regne og utelukke alle de andre faktorene som er så grunnleggende. Og med det behovet så er det i hvert fall klart at vi også har behov for den boken som slippes i dag, da. Med et veldig flott bok og viktig bok. Tusen takk skal dere ha, Ellen, Taran og Erik. Vær med og gi dem en stor takk. Og tusen takk til alle som kom. Og takk for oss.